Da er det en dag igjen til serien 2010 skal avgjøres, og det virker som dere har hatt en lekebetont siste uke. Har dere rukket å tenke noe på kampen i det hele tatt? Ja, for min del så har det vært jævla mye grubling, for å være helt ærlig, men det er vel sånn det blir. Man går igjennom matchbild og hva en forventer kamp, og fra start til mål egentlig flere ganger. Så, men jeg tror spillerne har vært fokusert på trening når vi har trening, og på alt annet enn liksom rammer og alt som skal skje rundt kampen. Og det virker i hvert fall veldig, veldig fokusert, og jeg tror det blir skjermet veldig bra i forhold til alt annet ståk rundt. Hvordan har den siste uka vært? Hva har dere drevet med? Nei, vi har hatt egentlig en ganske normal uke med trening mandag og tirsdag der, og så hadde vi jo litt bad og vannlek på onsdagen og litt rolig restitusjon. Så trente vi bra i går på strupe, og så skal vi ha en vanlig kampforberedende økt i dag. Så det har vært en normal uke, og det har vi vært opptatt av å prøve å gjøre dette så normalt som mulig hele veien, og ikke hausse opp dette for mye. Så har dere prøvd dere i musikkstudio, har jeg skjønt. Hvordan var det? Nei, det var artig det. Jeg tror gutta synes det var bra. De leverte jo bra vokalmessig, og vi fikk skryt og gjennomførte det veldig bra på kort tid, så uten for mange opptak, så det var bra. Og så er det klart at man jo sier det, at jeg blir både rørt og ydmyk i forhold til det engasjementet som Omni Studio eller Omni Produksjon her har lagt ned av jobb i forhold til å få på plass en ny låt til matchene. Og låta synes jeg var fantastisk bra, og den sitter klistret på hjernen allerede. Så stor takk til deg, og mer takk skal de sikkert få utover. Hva kan haldenserne vente seg på Halden stadion i morgen? Jeg håper jo at de skal få en god opplevelse, og få oppleve at det går an å se fryktelig bra fotball i Halden. Det er muligheten vi har nå til å vise oss frem, og vise for byen og de som tar turen til stadion at det faktisk kan gå an å få til toppfotball i Halden. Det er det nærmeste vi kommer per nå, og det handler for oss om å gripe muligheten og gripe øyeblikket og ta vare på det. Det er 90 minutter med fotball, og vi må tenke prestasjon og glemme resultat fra første match, og glemme hvilke konsekvenser som er hvis ditt og datt skulle skje. Så der fokuserer ikke vi på det hele tatt. Det er en fotballkamp, og det handler om innsats og de enkle fundamentale tingene her i 90 minutter. Og gjør vi det sånn som jeg tror vi skal gjøre, så skal dette her gå veldig bra. Og da tror jeg alle på stadion kommer til å få seg en fantastisk opplevelse. Akkurat nå så er vel stadion hvit og snødekt, men hva vil det bety for kampen? Nei, jeg regner med at klokka 2 i morgen så har sikkert eventuelt snøfall som skulle komme i natt eller i morgen tidlig, det er sikkert vekk. Jeg vil tro kanskje at det er tiden er vekk allerede nå da. Men skulle det bli snø, så takler vi det. Forhold og vær, det får vi i hvert fall ikke gjort noe med. Vi får gjort noe med oss selv, og det er kun det vi får bry oss om. Men jeg tror banemannskapet på stadion der kommer til å preppe den banen i tipptopp stand. Jeg har fått tilbakemeldingen på at de har stått på der fryktelig de siste dagene, og det gjør meg trygg på at vi får den beste forholdet å spille på. Lykke til i morgen. Takk for det.